Marie Strømøy på en femteplass, mens Frode Sundsdal på en åttendeplass, veldig langt bak. Det kan ha betydning for Ugis Gross at teamkameraten ligger så langt bak, og kanskje ikke da har muligheten til å hjelpe ham slik vi han håper. Starten godt, og den som kjent veldig viktig, og i dette bildet her ser det ut som Ubis Slakteris gjør det veldig bra. Spent stemning i teamene for å se hvem som kommer seg først rundt bøyene der borte. Vi skal se nå at det faktisk ikke Ubis som tar starten her, for når vi går lenger ut så det en svenske, eller en finne faktisk, kan kjøre på et svensk team, men det en finne som har tatt innersvingen, og det Mikki Fors. Han kjører glittrende her, og vi ser han ligger side om side med Ubis Slakteris på vei nedover mot en runde er gått. Og i og med at han ligger innerst, så det ikke noe Ubis kan få gjort. Han må ta en lengre sving, og da Mikki Fors forbi. Så skal vi se om det det her som avgjør hele Grand Prix, eller om det noe mer han kan få gjort. Vi vet jo også at båten til Mikki Fors har kranglet litt. De har problemer. De kom ikke i gang på starten av dagen, så de fikk en dårlig startposisjon i sprint 1. Men nå ser det ut som Fors har kontroll. Det blir spennende å se hvor Marit inn i løpet. Hun har en ganske god startposisjon hun også. Og det blir spennende å se om hun kan komme seg opp. Vi ser der, rett bak der, var Ugis Gross, tett etterfulgt av Ole Martin. Marit ligger her, altså midt i feltet cirka. Og hun nok litt for langt bak enda til å ha noe kontroll på hva Mikki Fors driver med. Her ser vi Slakteris følger på Fors, og Ugis Gross enda mer lysten til å komme seg forbi de to selvsagt. Men her ser vi det såpass lang avstand mellom de at det en del som skal til før det skal skje noe der foran. Det jo et utall serier i F2000-sirkuset. Du har internasjonale serier. Dette altså da EM og skandinavisk regnet i ett. Og det dette her som da Mikki Fors og Ugis Gross som vi ser her kjemper om. Og det altså kanskje noen som lurer på hva forskjellen mellom F1, som Marit kjører, vi ser henne kjøre F2 her. Men F1 altså litt større båter, de ligner mye, men de kraftigere og har 150 hestekrefter til. Men det fører ikke til at båtene går så veldig mye raskere, de går faktisk opp i 240, det raskt nok det. Men vi vet at disse båtene klare for 200 km timen. Og Mikki Fors kjører nok ikke så fort akkurat her, men han ligger såpass langt foran at teamet nok begynner å kjenne seieren i lomma etter hvert. Og her ser vi Slakteris og Ugis Gross på vei nedover, og vi ser at Ugis Gross virkelig har tatt opp kampen om Slakteris og en annen plass. Han krysser kjølevannet til Slakteris hele tiden for å prøve å finne seg en vei forbi landsmannen. Det blir spennende å se om det fører fram. Her da, Mikki Fors prøver å kjøre forbi Per Arald Edvardsen, som nok tatt igjen med en runde. Trebåten går ikke like fort som de andre, altså. Der utstyr har mye å si. Edvardsen har vært borte på et par runder, og når han kom tilbake igjen så oppdaget han at det var en del nye triks som disse gutta her hadde lært seg, som man da ikke får med seg hvis man ikke jobber hver eneste helg med å fintune båten. Ole Martin vant i fjor altså, ligger nå på en fjerdeplass og ligger og lurer bak denne T-trioen med Fors, Slakteris og Gross. Men dessverre for oss norske da, Marit Strømøy får det ikke helt til på hjemmebane og faller lenger og lenger bak i feltet, har ingen mulighet til å hjelpe Mikki Fors med seieren. Det ser jo ut som han klarer det helt fint selv, men Marit har problemer her. Og altså da seier i Europamesterskapet sammenlagt. Ugis Gross kom ikke helt på toppen, og her ser vi her har hele teamet fått plass på en båt. Det vel ikke så veldig mye som skal til nå før den i Drammen Grand Prix, men det greit, for nå har de vunnet, og serien ferdig for i år. Og som tradisjonen tror da tydeligvis innenfor båtsporten så skal vinneren i havet. Her var det faktisk for grunt, så da ville gjerne Mikki Fors et annet sted. Og Ugis Gross og Slakteris var greie nok til å kaste han ut i vannet på et litt dypere sted. Og vi skal se at Frode Sundsdal også gjerne vil være med på dette her og får hele gjengen ut i vannet på en gang. De kjører jo sammen veldig mange helger i året disse førerne, så når løpet over og de ute av cockpit så alle sammen gode venner. Og resultatlistene taler sitt tydelige språk. Mikki Fors blitt europamester med 40 poeng i siste løp, grand finale. Og Marit Strømme kom på den åttende, men teamet nok veldig godt fornøyd med innsatsen de har gjort, begge to. Vi tok en prat med den glade seiersherren. Mikki Fors, gratulerer. Takk, takk, Kar. Takk, takk. Det så ut som du kontrollerte hele veien inn. Var det sånn? Nei, det var ikke så. Det var tufft. Det var riktig tufft. Ja, men den der Slakteris, han var hårt der bakom. Det var første varvet, det var liksom, kan man säga, jämsides. Men det där när vi kom först ner där till den här startböjen där nere, det var där det avgjorde, så då fick jag tryckt ut honom lite och kom i frågan 25-30 meter, då kunde jag liksom hålla det då. Det var svårt för honom att komma kapsen. Men det var jämnt. Ja, för det är så man ser ganska mycket bakover också för att försöka se var man ska ligga i förhåll till att syka ut konkurrenten. Absolut. Det, du måste titta i är du före måste du hela tiden kontrollera på backspegeln, så har det menar vart de kommer, hur de kör då. Och sen har jag ju duktiga radiokillar som berättar också, menar så det går oftast. Nå du europeisk og skandinavisk mester. Hvordan føles det? Det fint. Det er en riktig drøm som kommer i oppfyllelse.
Och nästa år då är det VM då eller? Ja, vi får se. Vi får summera nu den här säsongen, får vi se liksom vad vi ska göra nästa säsong där, så att det, men EM-serien och Skandinavien ska vara intressant. Gratulerar. Tack så mycket. Ja, det är otroligt bra att att Micke vant och först och främst att han vant hela serien. Han har kört jämnt och trutt hela säsongen, så det är väldigt väldigt bra. Micke Fors är alltså Europamästare med 374 poäng, tätt följt av Ugis Gross på 343 och Johan Österberg då på 319 poäng. Marius Strømøy nede på en åttende plats sammanlagt, men det är ju ganska bra i och med att vi vet att hon inte satsar så mycket på Formel 2000. För de som vill följa Marit vidare på Formel 1 kan man gå in på starsonwater.com eller Motorsportförbundets egen hemsida för att följa henne vidare. Här ser vi Nicolas Holøyen tar emot seieren sammenlagt i T250-klassen. Han blir også spennende å følge videre. Han skal muligens opp i T400 neste år. Der allerede Jill Natalie Hasle, som vant sammenlagt altså da i T400. Godt fornøyd med det. Men dagens store mann, det var altså da Micke Fors, som vant Drammen Grand Prix sammenlagt og hele EM-serien sammenlagt. Og det nok ikke Ugis Gross så fornøyd med, selv om han smiler her. Uvi Slakteris også fornøyd. Han kom på en annen plass i Drammen. Og mens vi ser bildene av en glad finne som tar imot første premien, så gjenstår det bare for meg å takke Outboard-klubben Norge for at de arrangerte løpet i Drammen. Neste uke så skal vi til tredje NM-runde i motocross og følge løperne i det de prøver seg på runden på Bøvelund. Hei, så lenge! Sendingen sponses av Rudskogen Motorpark, Drammen Båt- og MC-senter og Norges Motorsportforbund.